Ja, og velkommen tilbake til Løvebakken, en podcast av Monica Staff og meg, Mikkel Doblaug. Og dagens gjest som vi har her, som sitter som et tentlys, han jobber innen finans og passer på verdiene til formuende mennesker. Han er fra Norges Riviera, som kan sammenlignes med Cannes eller Saint-Tropez, nemlig tettstedet Greipstad, like ved Søgne, hvor jeg har hytte. Det er viktig å understreke. Men bak sitt milde sørlandske lynne bor det en resolutt mann som ikke lar seg pille på nesa. Han er mest kjent for å ha satt Fredrik Gressvik resolutt på plass etter at Gressvik forsøkte seg på et stygt karakterdrap og rett og slett ta fra han jobben. Og i den siste tiden har han gjort seg bemerket i sin kritikk av Petter Stordalen og Stordalens skattemoral. Vi skal bli bedre kjent med eier og gründer av Finansco, Eirik Furuseth. Men før det, halla Monica! Hei! Hei! Ja, du sitter og smiler du. Ja, nei, altså, jeg er jo stadig helt in ave over hvilken pappa du har blitt. Ja, jeg har blitt far. Ja, ja, veldig pappa har du blitt. Tenk at jeg klarte det. Bare så vidt du kunne rive deg løs og lage podcast også. Ja, det var det. Mm. Så nå har jeg litt dårlig samvittighet. Ja. Jeg kommer du til å ha resten av livet. Ja, jeg har jo alltid hatt lyst til å bli far. Men jeg har ikke helt fått det til. Nei, tok 44 år da. Ja, alle ekskjæresten mine er jo blå rundt navlen, ikke sant? Og, nei, jeg bare tuller. Ja, men du har ikke skjønt hvordan det gjøres. Jeg trodde man ble gravid hvis man kysset, ikke sant? Og ja, men det er fordi du ble foreldreløs og tidligere, så fikk ikke noe guidance. Det var ingen som tok samtalen med deg, Mikkel. Det var det. Det var kanskje det som var greia. Det var det. Men nå er Hermine her, hun er veldig skjønn. Ja, veldig søt. Det er absolutt en nydelig lite barn. Ja, og det som er at da får du mye tid til å tenke, vet du, om netten og sånn. Mm. Og jeg har kommet opp med en ganske sånn bra business-konsept. Så jeg skal bli kjemperik. Yeah. Og det tror jeg også vår gjest her kommer til å bli med på. Ok, nå er jeg spent. Du vet, et barn, ikke sant, du har sånne barnegrinner og greier, og barn åpner skuffer, og de er overalt, ikke sant? Etter hvert når de begynner å krabbe rundt. Og da har jeg kommet på konseptet som heter Velcro Kid. Altså borrelås, velcrokid.no, og da skal jeg lage sånne babydresser i borrelås, og så skal jeg ha sånne teipruller med borrelås på den andre siden, sånn, som ruller ut på gulvet, ikke sant? Sånn at når babyen krabber, for eksempel ut av barnerommet, så setter han seg fast i den der borrelåsen og kommer ikke videre. Det var vel et meglerhus som hadde en sånn fest hvor de kastet noen folk på veggen med, ja, sånn dvergekasting. Det er litt det samme der. Over trappen, ikke sant, skal jeg ha velcro rundt trappen, og så skal jeg ha en sånn der for pappaene, så skal de få en sånn, skal se ut som en sånn skuddsikker vest, sånn ganske kul sånn vest, med, der du kan ta litt sånn tåteflaske, det er velcro, alt sitter på, tar du ungen, bare sitter fast. I bilen har du velcro i setet, bare, ja, det er jo slipper du barnesetet. Dette her kan bli veldig bra. Hvis du kan bra få en borrelås på ryggen av kona også, så er det, ja, virkelig det konsept. Er velcro kid? Det må være en sikker og kraftig borrelås da. Det er mest redd for hvis du tar klasser ungen her, at den faller ned liksom. Nei, dette skal være sånn military tech pakke. Dette skal være ordentlig bra. NASA. Ja, blir det ikke da litt dyrt? Altså, nei, vi er jo interessert i hva koster dette her. Ja, altså, hva blir utsalgspris? Hvordan skal vi få dette til markedet, Mikkel? Prototypen blir dyp, men hvis du lager mange i China eller et annet sted. China, selvsagt. Du lager mange, så blir du billig, liksom. Hvis du, så jeg tenkte å ta inn en sånn 15-20 container, da, sånn 20.000 Velcro Kid-greier, og ha i garasjen, og så selge da ut fra... Ja. Tror du det kommer til å slå an? Nei. Jeg har lyst til å investere i det. Ja, du har det. Vi skal snakke litt. Fordi det er litt sånn, men jeg tenker at akkurat det der med at du kan ha det under bena deres da, ja, når de begynner å gå. Så at du bare sitter fast. Ja, akkurat når de kommer til trappen, men det kan jo, da må de liksom... Ja, at de kan vagle litt. Kan hende de stuker litt grann da, hvis de plutselig blir med her. Det er det, ikke sant? Ja, men det er mange, jeg tror liksom den velcro-revolusjonen kan være mange, brukes lett anvendelig til ting da. Så, er det noen andre geniale ideer du har funnet på? Underveis? Ja. Skulle ikke du lage noen sånn sinnapappa-blogg? Jo, det er sinnapappa.no. Det skal bli min nye blogg, der jeg liksom skal gå igjennom, jeg skal selge Velcro Kid selvfølgelig der, det er jo bare derfor jeg gjør det, men da skal jeg liksom gå igjennom sånn, at jeg om morgenen, for dette har jo skjedd, at jeg kommer inn om natten og er sliten, og skal lage deg kaffe og putte morsmelk i kaffen, ikke sant, og bare, faen meg, Sina! Eller at babyen bæsjer mye, jeg har jo allerede blitt bæsjet på, sånn kanon.
sprut opplegg. Jeg visste ikke at det var babyen. Ja, babyen. Jeg visste ikke at det var så mye trøkk. Ja, du trodde jeg drev med sånn. Jeg er ikke sånn BDSM-greier, altså. Det er noe annet. Vær så på deg selv. Kanskje de bleiene kunne vært en sånn velcro-greier, men sinnapappa.no tror jeg kan bli en ganske bra blogg. Helt til barnevernet kommer hjem da, sikkert. Ja, ja, ja. De kommer nok til å ha deg på radaren ganske kjapt. Oi, oi, oi. Nei, ja, nok tull, men velkommen til oss, Erik. Takk skal du ha. Bra at du turte å stille opp. Ja, hyggelig å få komme. Ja. Vi har jo fulgt deg litt sånn i sideblikket her. Egentlig første gang jeg ble oppmerksom deg var jo med Fredrik Resvik. Ja. Ja. Det var mange som fikk med seg den. Hva skjedde der? Ja, ta oss tilbake til en sebensvangre. Ja, nei, det som skjedde var at jeg og min kone, vi var i Italia, og på siden til fredagen fra året, så var det dette terroranslaget mot homofile i Oslo. Ja, borte i gata her. Borte i gata her, ja. Og da, kona mi har faktisk startet et nettsted, hun var i Silicon Valley, og startet en sånn, en av de første nettdatingportalene for homofile, så det betyr at vi har veldig mange homofile venner da. Mm. Og jeg satt og følte mediedekning på dette, hvem som markerte seg trygge, og det var jo ganske kjip greier. Og så kom det etter hvert frem at det var en masse rapport eller noe, og diverse som meldte flere medier at at her har han Arfan Bhatti hatt en finger med i spillet, og da litt sånn surt oppgulp fra min side, men jeg husker tilbake til at denne Karianne Solbrekke-saken, når den sprakk, så... Var det nyhetssjefen i TV2? Ja, Karianne Solbrekke er nyhetssjefen i TV2, så da jeg jobbet til Hegna Media, så jeg husket at de eneste norske medier som på en måte turte å skrive hvem det var, da, langt tilbake i tid, det var Hegna Media, så det har på en måte vært en sånn, ikke en hemmelighet, men en litt offentlig godt kjent hemmelighet, at hun hadde hatt et forhold til han. Og så reagerte jeg litt på at, ok, nå melder på en måte VG dette, nå melder flere mediehus det, men ikke TV2, så jeg satt på Facebook da, og skrev en sånn sur, eller litt, kvask kommentar om at nå melder liksom alle medier, bortsett fra TV2, at dette har fanbatt i et eller annet med å gjøre, og bortsett fra TV2 kanskje, fordi Karine Solbrekke har hatt et forhold til han. Oi, oi, oi. Så du antydde at hun liksom hadde litt mer betenkeligheter med å sende ut en sånn melding om sin ekskjæreste? Ja, det var jo... Det er ikke så farfetched det. Nei, altså, nå kan jeg spole litt frem, så endte jo hele dette med at TV2 endret sin redaksjonelle praksis da. Jeg hadde jo et poeng, men det var jo spissformulert i første omgang, og det var bare til mine følgere. Og så hadde jeg vært i en litt sånn krig tidligere, men noe som heter Sørlandsnyheten, sånn gufsene på Sørlandet, og da hadde en eller annen grunn fått Fredrik Gressvik på vennlista, uten at jeg vet det, men det var da en Facebook-status som var satt på en innstilling som heter Venner da. Dette her, så var ikke noe, på en måte, det var ikke en offentlig uttalelse fra min side. Men så går det ganske kort tid, og så begynner jeg å få meldinger av Fredrik Gressvik, som jeg da kjenner, hvor han spør om er du gründer av Finansko, eller jobber du i Finansko, skrev han, stemmer det at du er håndballtrener i Njord, og det står jo på min Facebook-profil, som for øvrig også da var dekket av Pride-flagg på det tidspunktet. Så. Men neste som, eller så han begynner å sende meg meldinger som jeg oppfatter som delvis truende, og sier at han vil ha intervju med håndballklubben, som jeg er pappatrener i, og arbeidsgiveren min. Dette er ganske drøyt. Ja, og så blir det sånn, intervju om hva da? Nei, dine holdninger til homofile og muslimer. Så jeg bare, ja, jaha. Hva er så de holdningene? Så går det ganske klart frem da, at dette er jo bare piss. Dette er et forsøk på en hevnaksjon på grunn av den Facebook-posten da. Han skulle beskytte sjefen sin, han. Ja, han skulle ta meg, han skulle kanslere meg, han skulle tru meg. Og det har jo han gjort før, men han... Det skjønte jeg forstått ganske kjapt at ok, det her, dette går jo ikke særlig bra for det. Så den er jo blitt ganske godt kjent, den ligger også på min Facebook-profil, og for noen dager senere så offentliggjorde det. Men det neste som da skjedde var at jeg ble sittende litt perpleks tilbake og tenkte, hva i helvete er dette her for noe, hva du driver med? Og så da, til alt overmål, så sender han da litt senere på kvelden, sånn i 10-11-tiden, så sender han da e-post til min arbeidsgiver, selvfølgelig også da til min forlover og beste kompis, som jeg grunner Finansko sammen med, hvor han sier at du har en ansatt som ikke liker muslimene særlig, og har problemer med homofile, et eller annet i den retningen da. En rasist. Ja, ikke sant? Og så prøver han også å sende det samme til breddeidrettsklubben min, der bommer han på tastaturet da, og sender til feil mailadresse, så det får jeg vite senere av TV2. Men da var det sånn, ok, hva...
hva gjør vi nå? Altså, hvordan reagerer man på dette? Dette finner vi ikke i. Nei, for dette er jo ganske stygt. Ja, det er ekstremt. Maktmisbruk. Ja, og det vil jo... Altså, det har jo gått ut over andre mennesker som har... ikke mine kallet nettverk og ressurser og sånn da, for det, da vurderte situasjonen, så tenkte jeg, ok, pratet selvfølgelig da med arbeidsgiver og, eller kompis eller ettersom hvordan du ser det, og så ble vi enige om at TV 2 må få lov til å få på en måte, dette er ikke noe som på en måte kjører full blast med en gang, så må vi svare da, eller vi sier Paul, daglig leder i Finansko, svarer til Fredrik Gressvik med kopi til konsernsjefen og hun Reidar Aasen som sitter i PFU og er direktør for samfunnskontakt. Og ta en litt annen versjon enn det han hadde forventet, for der kommer jo sånn, det er en såkalt intervjuforespørsel da, om de vil intervjue som en av deres ansatte som, har, som er rasistisk og homofob. Og da svarer han at vi har nulltoleranse for sånt, men, og dette er grove beskyldninger, så hvis du kan dokumentere at Eirik Furuseth eller noen andre i Finansko har uttalt seg homofobt, eller altså, det, hatefull ytringer var det. Det er, rammes jo straffeloven, så det er en ekstremt alvorlig beskyldning da. Så hvis du kan dokumentere det, så vil du ha det oversendt umiddelbart, og så kommer da, men hvis du ikke kan dokumentere det, så er dette ren trakassering. Dere har til tirsdag klokka 12 med å komme opp med dokumentasjon på disse påstandene. Ja. Rett til topps, ikke sant, i TV 2. Så tenkte jeg at vi får jo holde litt igjen, og så diskuterte jeg den saken. Jeg kjenner jo litt folk i mediene, så diskuterte det litt sånn under hånden med noen, i hvert fall i VG da. Og de sa at ok, dette er jo en sak, altså fy faen. Ja, de var helt ærlig. Ok, men slapp an. Så skal dere få litt info som ikke har vært ute før, som jeg kan komme etterpå nå, men i hvert fall så var det ok. Vi gir det ut av den prisen, og rett før så kommer det en inntetsigende e-post om at de, ja, vi ser at det har gått ut en intervjuforespørsel som ikke har blitt godt mottatt, bla bla, ikke sant? Da går jo vi i taket, ikke sant? Ok, greit, da får vi kjøre en annen versjon. Så da sendte, tenkte jeg, ok, prater de VG som kjente, og så gjør de intervju med meg, og så kommer en ting som ikke har vært frem før. Det er at... Så jeg intervjuer ferdig og sånn, og så får jeg beskjed fra journalisten at du, denne her saken her er stoppet. Så jeg bare, hæ? Hvorfor det? Nei, vi kan ikke skrive om Karianne Solbrekke. Så jeg bare, hæ? VG kunne ikke skrive om det. Nei, de kunne ikke skrive om Karianne Solbrekke. Så det var stoppet på redaktørrollen, og da begynner det virkelig å koke litt hos meg, for det er sånn, ok, det er da... Hvorfor kan vi ikke det liksom? Ja, for å beskytte henne. Beskytte henne, det er jo små forhold i pressen og sånn. Så pratet jeg med da, noen som jeg ikke vil si hvem er, men som var ganske furious internt der da, på å se at det her er jo, det er jo rett i pressens samfunnsoppdrag, og driver også kritisk journalistikk mot pressen, og det er jo helt... Mot seg selv, ja. Det er jo et helt åpenbart maktovergrep mot en privatperson, ukyrlige påstander, og definitivt en ny sak. Så det ble jo en rundas, for da tenkte jeg i himmels navn, hvem kjenner jeg da? Jeg gikk gjennom Facebook-listen min, og så... Det viste seg at jeg kjente ganske mange i ganske mange medier, så jeg sendte ut omtrent samtidig til alle de store, og sa, kan jeg se på det her? Og da var Nettavisen, som de ofte er, de var først på da, og bare med en gang. Men også der så skrev de første saken seg rundt, altså de på en måte passet på å unngå å nevne hva det var det egentlig den kritikken min gikk på da. Ja. Og så kom VG litt tilbake og sa at vi må kanskje også... Så ville de skrive noe, og så kom Aftenposten, og så skrev Aftenposten en sak hvor de sa at jeg hadde kritisert bindingene mellom Matapour og Arfan Bhatti. Ja vel. Da hadde jeg også samtidig bare tok en screenshot av hele denne samtalen min med Gressvig, sånn at alle kunne se hva dette var for noe. Det la jeg ut offentlig på Facebook, og sånn så er jo sosiale medier kule, for du blir jo din egen redaktør, sånn at du er... Ja, katta ut av sekken. Du kan på en måte styre litt grann narrativ selv da, når det begynner å bli Kok for mye... Kok på den måten, ja. Ja, og så kom Aftenposten med sakene, og da gikk jeg ut og så skrev at det her er jo fake news. Altså, jeg har jo aldri kritisert noen bindinger mellom Bhatti og Matapour. Det jeg har kritisert er at TV2 er en nyhetsredaktør, som har hatt et forhold med Arfan Bhatti, og det påvirker habiliteten til TV2 i alle saker om Arfan Bhatti. Det var mitt poeng. Så cut the crap.
Da fikk jeg meldinger fra flere journalister at nå har du nettopp satt Presse-Norge i sjakkmatt, altså nå må, og da kokte det litt, og så endte det med at Aftenposten tok hull på den byllen og beskrev dette forholdet, og det var sikkert kjempehipt for Karine Solbrekke og hennes barn, altså de som ikke visste sånn, så det skjønner jeg, men det var i hvert fall, det var det dette dreide seg om da. Og så ble det masse frem og tilbake, og fikk jeg jo en form for beklagelse fra Erik Resvik, så stod det at han beklagde at han skulle ikke ha gjort det på den måten. Så, det er ikke en beklag, ikke sant? Det er sånn halvveis, liksom. Ja. Så den ble jo, og så tok jo, skal det også sies at når det er braka løs, så var det særlig to stykker som var litt sånn viktige for meg. Det ene var Anne Holt, som gikk kraftig ut, ikke sant? Hun er jo homofil, så det har jo en del å si for min del. Og jeg fikk også meldinger fra flere homofile venner, så du skal vi gå ut i offentlighet, så jeg bare, vet du hva? Jeg var ganske nøye på at jeg gir ikke gå inn i en diskusjon på om jeg er rasist eller ikke, eller om jeg er homofob. Ja, det er et nivå jeg ikke orker å legge meg på, for det første så er det jo, det er jo ikke tilfeldig valgt... Det er ikke tilfeldig valgt tema man prøver å ta det på for å bevise at du ikke er rasist. Altså, ja. Hvordan kan du bevise det? Det er jo helt sjanseløst. Men det var jo litt sånn, denne gangen bråket du med feil type fyr, for da kom de to, så kom Kjetil Rollnes, og han er jo retorisk slagkraftig og tok dette her, og så ble det en langføljetong hvor plutselig... Så kom konsernsjefen TV 2, Olav Sandnes, på banen. Og til slutt så skulle vi arrangere et møte, så var det sommerferie, og så møtte han da. Og det ble en veldig god prat, altså han tok dette veldig alvorlig. Han var sånn, etter å ha blitt tvinget til å ta det alvorlig, eller? Ja, det kan du kanskje si, men jeg spurte han også, for han var sånn, hva kunne vi gjort annet? Så sier jeg, men når du får den e-posten her, sant, så dokumenterer der, og så svarer dere ikke. Hvorfor svarer du ikke? Det hadde jo bare tatt, altså hadde du eller Fredrik Resvik ringt meg og sagt, beklager, han var dritfull, han har gjort en kjempetabbe, vi legger oss fast. Sorry, liksom. Så hadde en oppriktig beklagelse fra enten fra TV 2 eller Resvik kanskje da, nå ble det litt sikkert for mye for han, men da hadde jo dette ikke blitt noe som helst medieoppstyr. Altså det ble den mest leste saken. Det hadde blitt null, men det ble den mest leste saken på VG, tror jeg fikk beskjed om i juni, for når det er to år siden snart. Så det var jo sånn skue for at hele Presse-Norge gikk i flokk, for når først en begynte å skrive om det, så skrev alle om det, og så plutselig skrev alle om Karine Solbrekke, men det var jo helt på nippet at de kaller det lykkes med at man dyssa ned og prøvde å skrive seg rundt det som var kjernen og essensen i poenget, og som var grunnen til at han klikket, han mistet Gressvik. Det er jo helt åpenbart for meg at dette var en hevnaksjon, at det hang sammen med... Han skulle ta deg. Ja, han skulle ta meg, og han har jo prøvd å ta folk før på akkurat sammen, det er uthenging av folk med dysleksi, og så var det også stygt å se... Og så endte det om at jeg var litt frem og tilbake, vurderte litt, og så fant jeg ut at nei, det her må vi ta i PFU. Altså du gjorde det? Jeg gjorde det. Ja. Og mens når da den PFU-saken skulle behandles, så var plutselig Fredrik Resvik gjest på God Morgen Norge. Stemmer det. Ja, så det er mer for det. Så sa han gjest på God Morgen Norge, og da sier han programlederen, ja, Fredrik Resvik, så er det stort bilde av meg og han da, denne saken, og så sier han, ja, du tiltrekker deg en del kontroversielle personer. Så bare, jeg satt hjemme og bare... Og så sa de, ja, Israel-Palestina-konflikten vekker sterkt engasjement og sånn. Altså, de prøvde helt sånn klinisk å kline opp i en sånn der skyttegravsgreie, som ikke har noe som helst med det her å gjøre det helt tatt. Som jeg for øvrig ikke heller ikke har spesielt sterke meninger om, da. Så den var ganske drøy. Og så kommer Dagbladet med et 2-3-siders portrettintervju, da. Igjen, mens PFU skal behandle saken, hvor en ansatt, en journalist som var ansatt, jeg tror det var 7 år i TV 2, og hadde vært 14 dager i Dagbladet, og det var da den journalisten som ble valgt til å profilintervjue Fredrik Resvik. Så jeg var sånn, jøss! Så det er såpass. Så det var, altså det er tette bånd da, kan du si, og så kan det også sies at Anke Gerhardsen kom på min side med en fantastisk kronikk om pressen som beskytter sine egne, og fikk Krista godt opp i reire da. Men som en sånn privatperson så er det jo altså det er spesielt å se, for det er også litt av mitt poeng, at selv i etterkant så er det ingen som har gått ordentlig hardt på han, og så hadde dette vært en næringslivsleder, ikke sant, som vært har gjort noe så drøyt. Ja. Hadde det vært, så hadde man jo, men tilbake til Olav Sanne, så spurte han liksom, hvorfor responderer ikke han? Han svarte at, ja, jeg får masse e-poster stort sett daglig, og de som måtte få mest kjør mot seg er stort sett Fredrik Resvik, så denne over seg, jeg trodde det bare var som nok en tulling. Og han var veldig sånn, ja, når jeg ser hvordan du er og sånn, så blir det ekstra alvorlig, og litt jeg svarte tilbake var at, jo, ok, men jeg er en liberal fyr, men hvis jeg hadde vært en
en FRP med, jeg kaller litt dragning mot brune holdninger da, noe sånt, cirka politisk, så det jo lov å være. Så, du kan jo ikke, vi kan ikke ha et, en presse som knebler folk utifra at de har holdninger som ikke allmennheten, eller som de fleste av oss har da. Så det var litt poeng for meg også, at selv om jeg hadde ment noe som var litt avvikende fra det jeg faktisk mener, så er jo ikke dette greit i det hele tatt, for det er et enormt differanse i makt da, så viste det seg jo etter hvert at ja, jeg ble også litt etter hvert opptatt, jeg var redd at det skulle gå helt galt med hele mannen, for han fikk jo, det snudde jo stikk, altså all sympatien kom jo i min favør, og han, det ble jo en grå følelse i PFU, og TV 2 måtte gå ut etter at, og sa at vi endrer redaksjonell praksis i forhold til Karine Solbrekk, så, så på en måte... Han tråkket liksom feil... Men VG skrev på kommentar, Astrid Melland skrev på kommentarplass, at, men hva hvis dette ikke var en kamer? Hva om det ikke hadde vært deg? Hva hvis det var ikke en kamer med nettverk i orden, og på en måte mulighet til å slå tilbake da? Og det har også fått ganske mange e-poster og meldinger av ymse karakterer i etterkant av at dette her var på en måte han som går og mobber og trakasserer og banker opp alle, og så plutselig så kom det en som kunne slåss og tok igjen han. Og det, det er litt den følelsen som... som jeg så kanskje sitter med, og det var litt av grunnen til at jeg valgte å ikke gi, altså stå på mitt. Det ble jo lagt ut, han la ut videoer om hvor skjør sannheten var i sosiale medier og sånn, han Gressvik, så selvinsikten er jo fullstendig fraværende da. Og det var det også flere som reagerte på, så det ble jo på en måte runde på runde med dette her da. Men så er det viktig for meg å si at det, man må jo, det er noe om at hvis du har vunnet slagsmålet, så slutter du å slå. On the record da, Eirik er 2 meter høy. Hadde han vært liksom i vikingtiden, så hadde man vært livredde. Hadde sendt han av båten først. Det hadde blitt, hva heter det? Holmgang. Holmgang, ja, full rulle. Så. Men det viser jo at du er jo en, det viser jo storhet da, at du på en måte made your point, han fikk seg en ørefik, og så gidder ikke du å gjøre noe mer. Nei, så kan, man sikkert diskutere om jeg holdt på litt lenge, og, men det, ble, det var på en måte på grunn av disse tingene som beskrev, altså det kommer sånne, veldig, det er ikke gjennom måneder siden jeg var på noen medier igjen da, hvor han var ute og skulle omtale den saken, og jeg sa at det her er fake news, det var ikke det som skjedde, for det var, da var det også umiddelbart så la TV 2 og Gressvik selv langflate beklaget, altså det gjorde de jo vittelig ikke i det hele tatt. Hadde de gjort nei, la meg si det sånn, det hadde de absolutt ikke lyst til før de måtte, skal jeg si det. Nei, de ble jo tvunget av det, sa Olav Sanne så til meg, at det her var litt interessant å kjenne på hvordan det er å få full blast på seg, for det fikk de til slutt, ja, men det tok lang tid. Altså, de har så han var liksom tenkt at det her har måtte sitte på den siden av den og igjen tilbake til poenget mitt, hvis dette var en næringslivsleder eller politiker hadde jo vært ferdig og blitt kjørt og de hadde stått utenfor hjemme og laget reportasje på reportasje. Fredrik Gressvik, han sa ingen kommentar til, altså den dag i dag så har ikke han forklart eller anerkjent hva han gjorde og hvorfor han gjorde det. Det er ganske, altså det får stå for hans regning, men det er, hvis du går til et forsøk på at du prøver å ta fra folk jobben, og du prøver å få det sosialt utstett fra der du driver ideelt arbeid eller dugnadsarbeid for å la barn spille håndball, da er du ikke noe godt menneske. Unnskyld uttrykk, ass. Det vet ikke jeg definerer, men derfor si at det er såpass drøyt at det er ikke bra. At du slipper unna med å si ingen kommentar eller at som ingenting og begynner å bable om Israel-Palestina i etterkant, det er litt... Så de skulle koble deg opp mot det også, da? Ja, og så skulle det også sies at jeg fikk jo... Det var interessant på mange måter det der, for det... En annen ting som skjedde var at jeg fikk jo en masse support-mail og meldinger fra som de aller drøyeste Trump-tilhengene og de med på en måte, skikkelig drøyeste Israel-forkjempende. Og jeg måtte si til deg at du, jeg vil egentlig heller at Fredrik Gressvik beholder sin jobb enn at Donald Trump får tilbake sin. Så det er min politiske mening. Dere, ja, ja. Som dere tar, så er det veldig mange som tar med dette inntekt for meninger og holdninger som ikke har. Ja. Men samtidig så er det viktig for meg å stå opp over det som er det prinsipielt riktige, og det er at du kan ikke ha... Vi kan ikke ha et meningspoliti som holder på sånn, og du kan i hvert fall ikke bruke den type metoder, for dette er jo rett i våg helvete, altså dette er jo kanslering. At det er kanslering er jo ikke noe tvil om, og det i tillegg til at pressen, som da skal være liksom vaktbikkje nummer en, for demokrati, beskytter sine egne i en sånn sak. Ja, det er nedfelt i pressens samfunnsoppdrag, og driver kritisk journalistikk mot hverandre og seg selv, og det kommer jo etter hvert, altså man, også si, altså man må jo på en måte gi dem annen kjennelse, for det kommer jo. Ja. Men det hadde ikke kommet hvis jeg var en litt altså også litt arbeidsgiveren min, han bommer jo fullstendig her, for han går på arbeidsgiver og glemte å sjekke hvem som eier selskapet. Altså, det er jo, men jeg ser jo for meg hvis jeg hadde vært i men du kunne bare vært en helt vanlig dude da. Ja, en helt vanlig dude. Hvis jeg hadde en mellomleder i offentlig sektor med, SV, med SV-sympatier som får beskjed av Fredrik Gressvik at du har en ansatt som er rasistisk homofob, hva skjer da? Ja. Da blir du kalt inn på teppet, og så må du forsvare deg. Det som skjedde her var det stikk motsatt, at jeg får prate med kompisen min og bare, ok, skal vi, nå skal vi
skal vi være redde, nå skal vi gi dem sjansen. Men hvis det her, ikke sant? Hvis det her ikke kommer en ordentlig beklagelse, da smeller det, og det gjorde det. Ja. Så fikk vi jo masse positive bløst om finanskoder. Ja, det var bra. Ja, vi fikk jo kundeforespørsler. Ja, veldig bra. Så, sånn skal det gjøres, så ble jeg skrevet for leveplass. Så vi turnerte det jo rundt at det ble noe som ble bra for oss, og kanskje litt kjipt for... på Fredrik Resvik, men det vil jeg jo si at er et resultat av egne handlinger. Da. Ja, det er bra, you stood up for yourself da. Som man reder, ligger man, så det tror jeg, og Resvik er jo kjent for å rante både her og der, og det har kanskje litt med alkoholforbruk å gjøre, jeg vet ikke. Kanskje han har sluttet å drikke. Kanskje. Men du, Finansko, bare, ja, nå har vi liksom hørt litt, men Finansko, du nevner det, hva, kan ikke vi bare gå raskt gjennom det også? Hva er det? Jo, jeg er alltid glad for å prate om bedrifter. Ja, Finansko er en av de få gjenværende norskeide formuesforvalterne, altså alternativet til bankene og de PE-eide etter hvert og konkurrentene som vi har. Så vi forvalter formuer og gir råd, og er på en måte en økonomisk bøtletjeneste da, som har utviklet seg over de vi startet det for, nå er det vel 16 år siden snart da. Så vi, ja. Forvalter dere selv, eller finner dere fond og systemer som andre kan investere i, eller liksom, ja, vi, hvordan fungerer det? Vi forvalter selv på portføljeforvaltningsavtaler, så det er som tidligere diskusjon av forvaltning da. Men vi bruker andre sine fond, vi er ganske små, så vi velger da primært fond, og så er vi en sånn konservativ, sier at vi foredler formue, vi skaper det ikke, det er som stay rich, ikke get rich. Så det er rådgiver i forhold til hva man skal velge når man skal plassere pengene sine et eller annet sted. Og så lager vi, bistår vi, så vi kan, alle får kunne våre helske ha fremtidsfullmakt og testamenten i orden, og vi kan, vi har også et regnskapsbyrå eller regnskapskontor som er spesialister på investeringer, så vi, men det er en sånn, vi prøver å si at vi frigjør tid da, for de som ikke vil gjøre det selv, og som et alternativ, for det, hvis det er at i bankene så pleier de å ringe når de skal selge et produkt, men vi er veldig nøye på at vi selger ikke produkter, vi selger en tjeneste hvor vi forvalter formen din, og så kan du gjøre det du driver med på, som er interessert i bedre enn det. Så hvis du er profesjonell investor, så er du gjerne ikke kund hos oss, mens hvis du ser at, ok, jeg vil ha bort alle disse interessekonfliktene som du finner hvis du, hvis du distribuerer egne spareprodukter, da, så er jo det på en måte der du selger i mine øyne. Ja, når DNB Private Banking ringer deg, så skal du jo bare selge DNB-produkter. Ja, ja, og det gjør ikke dere. Dere kjøper alt. Ja, og vi, altså, vi tar alle rabatter vi får, og så setter vi det på kundens konto, sånn at vi på en måte er en nøytral utvelger da, av ulike investeringsavn. Men dere må jo ta dere betalt. Hvordan gjør dere det? Ja, i aller høyeste grad. Det er bra. Det gjør vi på samme som, de, som konkurrentene våre, så vi tar betalt for asset management, og så er det da en stigende trappe, og der er det ganske... Ja, prosenter av total portefølje. Ja, ja, det er riktig. Og så er det jo, det er jo en interessant bransje. Det er liksom, jeg er jo litt opptatt av næringsliv da. Og norsk næringsliv selges til utlandet nå, av flere grunner. For det første fordi internasjonale investorer kan betale mer, fordi de ikke plager seg av formuesskatt. Men hvis vi ser hvordan det er... Altså, den delen av finansbransjen som vi er, den er ganske liten i Norge. Men hvis du drar til USA eller til... sammenlignbare vestlige land da, så er det å ha en financial planner som tar seg college funds til barna, pension funds, altså du har noen som gjør det for deg, det er veldig vanlig. I Norge så er det forløpig Ray Dalio med Bridgewater og så det er noen som gjør det, noen har kjent bransjer, og i Norge så er det ikke så mange som har hørt om det i det hele tatt, og så står bankene og forsikringsselskapene for veldig stor del av distribusjonen av spareprodukter da. Så forretningsideen min var jo at jeg jobbet i bank og jobbet i Pareto og jobbet med produktsalg, og etter hvert så er det sånn, kanskje vi kan prøve å lage noe som konkurrerer med dette her. Så har det skjedd en utvikling som er sånn at det er veldig, det er store entry-barriere for å komme inn, altså det krever veldig mye kapital for å etablere et sånt verdipapirforetak nå, så det kommer veldig, altså du må ha forvaltningshistorikk, du må ha folk, og du må ha masse greier, og det er veldig strengt regulert. Så det har ført til at lønnsomheten får sovet ganske godt til de som blir etablert og kommer over kneika da. Men så har private equity-selskapene kjøpt opp to av de største konkurrentene våre, og da får de jo, da blir det jo sånn at man predikerer til kunden at de skal ha langsiktig fokus, og så vet du at eierne har 3-6 års horisont, og så skal de ha en realisasjon, så blir det en mismatch mellom det. Men det er også interessant å si at når jeg telte opp de 8-10 største aktørene, det er ikke så mange flere i Norge av uavhengige finansielle rådgivere, for ikke så mange år siden, så var alle stort sett eid av partner, eller de ansatte var på eiersiden, og de bodde i Norge, og de skattet til Norge. Mens nå så har flere av de største eierne flagget ut til Schweiz, og så har flere av selskapene blitt solgt til internasjonale PE-fond, eller har det som største eier. Ja. Det synes jeg er trist, altså det endrer jo karakteren på
hele bransjen vår. Jeg tror ikke det unikt, det jo et generelt... Ja, det jo en sånn type kapitalflukt da. Ja, det jo på mange måter det. Det i hvert fall en... Det i hvert fall betenkelig at vi ikke klarer å tiltrekke oss, for det litt i... Eller jeg tenker av og til at når jeg ser den norske debatten, så klarer vi ikke å skille mellom bedrifter og arbeidsplasser som skapt uten at arbeidsplassen avhenger av bevilgninger og subsidier da. Mm. Mens for oss... Det forskjell på lønnsom og ulønnsom arbeidsplass egentlig, fordi at subsidier ja. Er jo... Da er det jo ikke en lønnsom arbeidsplass. Ja, og så skiller man ikke mellom det. Vi har jo etablert... Vi er nå 21 ansatte, ganske godt betalte private arbeidsplasser. Vi har aldri fått en krone av staten. De kommer heller å hente noe, så må vi betale ekstra arbeidsgiveravgift, som jeg... Ja, dere fikk den, ja. Men i tillegg så, hvis vi da skulle finne på å selge dette, det var vi jo for så vidt inne på tanken på for et par år siden, så... Så blir det jo sånn at internasjonale investorer kan betale mer for den kontantstrømmen som vi representerer enn en norsk industriell tenkende eier kan. Fordi at den norske eieren, hvis vedkommende bor i Norge, må jo betale formuesskatt av denne bedriften. Og det jeg tror ikke helt politikerne forstår forskjell på det der. Så man skal liksom, staten skal... Det er jo veldig enkelt å forstå. Ja, så skal staten, i Norge så skal staten ta en masse med den ene hånda, så skal den dele ut liksom, sånn at det skal bli en form for sånn rettferdig, som man bruker som begrep. Og det synes jeg er rart, at man ikke nå, jeg tror det er fordi at det, rett og slett vi har for mye penger i det landet, det er tid til noen penger, så skal man subsidiere, og så roter man seg bort i ting vi ikke har noe konkurranse for å trimme på i det hele tatt, og skal bruke masse milliarder på det, mens i min verden så hadde det vært bedre om vi hadde mer privat langsiktig kapital, for jeg tror private er flinkere investorer enn at man skal ha sånne statlige ordninger på alt mulig. Ja, og det som skjer i staten er jo ofte at det er ansvarspulverisering, ikke sant? Så det er ingen som blir stilt til ansvar når det gjøres feil, og når du ser en del sånne budsjettsprekker nå senest med regjeringskvartalet, så er det jo helt åpenbart at... Det er ikke en forretningsmodell som fungerer like godt som et privat foretak. For der ville du blitt sparket på hu og ræva ut hvis du hadde gjort et sånt budsjettsprekk som det der. Ja, så har vi liksom penger til alt. Du hadde ikke hatt pengene heller. Nei, så har vi penger til alt mulig tull. Altså, Norge bruker like mye penger på å administrere staten som det Sverige gjør. Og Sverige er nesten dobbelt så mange innbyggere. Ja. Hvor stor skal staten bli? Det er et spørsmål til å stille meg. Og hvis vi fortsetter... Og den debatten er jo ikke oppe i dagstaten. Er staten stor nok, liksom? Nei, det er liksom ingen... Det er så mye penger at man på en måte bare lar det skure gå. Selv den høyre regjeringen så økte jo... som den staten bare est ut også under Erna Solberg sin regjering, og det skjønner jeg at ikke det er noen som på en måte i hvert fall problematiserer da. Det er liksom all inntekt, alle i oljefondet, alt går til å øke offentlige utgifter, ingenting går til å ha så lave skatter at vi kanskje kunne tiltrekke oss i stedet for å jage ut folk som ønsker å starte og drive bedrifter. Ja, og det handler jo veldig mye om en politikerklasse som har så mye penger å leke seg med, at de har så mye gøy de har lyst til å gjøre med det, som er helt ulønnsomt og bare tull. Ja. Og så får selvfølgelig å sole seg i glansen på diverse internasjonale arenaer. Mm. Skal jeg fortelle noe litt morsomt? Ja, det vil vi høre. Går kveld så var jeg på John Dee, det er en sånn lokal liten scene i Oslo, og hørte på en irsk stand-up-komiker som heter Sean McLachlan. Og han snakket jo litt med folk i salen, de gjør jo alle sånne stand-upper, ikke sant? Og så var det en som het Marius, som han begynte å snakke litt med da, og så Marius var faktisk litt grann gøy, all. Så spurte han hva han var, jo han var IT-konsulent. Svarer han Marius da, og så spør han Lachlan, where do you work? Og så sier han Statnet, hele salen buet. Ja, det er topp. Alle var sånn, Shit, ja. Det sier så, litt om stemningen og i folket, det, altså. Dette var ikke, det var ikke liksom en FRP-samling dette her, altså. Nei. Dette var en helt... Marius fikk kjenne på det nå. Marius fikk kjenne på at de er ikke populære i disse statlige organene som driver og stjeler pengene. Nå triller vi giljotinen ut der snart, vet du. Det blir jo, ja, men det er jo liksom, det blir opprør og sånt. Men jeg synes det er synd på staten, sjefen nå, som var på debatten her om dagen, og skulle få svare. Som er så dum, stakker, tenker jeg? Nei, det er ikke det jeg tenkte på. Jeg tenkte mer på at du har noen tradere som satt i Tyskland og som får markedsmessige vilkår og som tjener noen milliarder da. Og så er det sånn, det man ranter på er at de tjener for mye av penger våre, men vil man ikke ha de inntektene da, så det blir... Ja, for de tjener 17 sånn, milliarder ekstra inn til oss, ja, og så får de bonuser på markedsmessige vilkår, og så er det full kok, ikke sant, og det er for at det blir jo sånn, ok, da får du velge bort å ha det da, men den bransjen som er en del av, den er ekstremt resultatorientert, og så er det
på godt og vondt, så er det sånn at der kan du måle resultatene i bunnen av et Excel-ark. Mm. De lyver ikke. Tallene er det tallene er. Mm. Og dermed blir det et marked som er veldig lett å vurdere folk opp, både prestasjoner, hva drar du inn til selskap og sånn, så vil du selvfølgelig ha en avlønning i forhold til det. Så det tiltrekker seg kompetitive mennesker. Jeg synes jo for så vidt at det er synd at det er sånn at finansbransjen tiltrekker seg en relativt for stor del av de som har gode evner, da. For de burde sånn samfunnsmessig heller brukt tiden sin på kreftforskning altså, kanskje mer samfunnsnyttig ting enn å skifle penger rundt. Men det er nå også likevel sånn at det er veldig interessant å være en del av finansmarkedet, for du ser hvis det er en stor politisk beslutning eller en krig eller et eller annet samfunnsmessig skjer, sånne samfunnsengasjerte mennesker som oss, vil jo da, man kan diskutere, så kan man ha sine egne meninger, eller så kan man gå og se, ok, hva skjedde med oljeprisen, hva skjedde med diverse indekser, da får du svar på markedet bestemmer mener. På en måte. Ja, ja altså, det bestemmer ikke, men det har ikke noen følelser. Det kalkulerer sannsynlighetsutfall, og så kan man da se alvorlighetsgraden av ulike ting, og så får man på en måte politikere og andre meningsbærere sine vurderinger av de samme tingene, kanskje litt etterpå. Det var en som sa at markedet er ikke umoralsk, men det er amoralskt. Ja, altså, den bare, markedet bare er markedet, liksom. Ja. Og fakta. Fakta basert. Kan dessverre ikke ta hensyn til dine følelser. Nei, det er riktig. Men det er jo, jeg tenker, du er jo veldig sånn, du har gjort deg bemerket. Du har jo blitt en, ikke en riksrefser, men ikke en rikssynser heller, men du mener jo ting. Og liksom, når du ser Norge nå kontra, ja, tilbake 10 år, eller liksom, hva er din liksom prediksjon, kan man si det? Hvilken vei går dette her hvis ikke vi tar grep? Ja, jeg er jo kronisk optimist, altså jeg tror at mye går bra. Men jeg tror at Norge har klare tegn mot det som man kaller for hollandsk syke, altså at du bruker veldig mye kapital veldig ineffektivt, og man... Så er det jo også, så kan man mene hva man vil om klima- og miljøpolitikk, men det er jo ingen tvil om at vi står foran vi står midt oppe i et grønt skifte, der man kan ikke fortsette å fyre petrokarbonene til evig tid. Det tror jeg, som, uansett hva man mener om det politisk, så tror jeg de fleste tar det innover seg, det er i hvert fall det som skjer da. Og det vil jo si at selv om det er veldig mye igjen av norsk oljenæring og lang tid med de inntektene, så må Norge... Vi må på en måte leve noe etter oljen, og det kan på en måte ikke være å lage flere fylkeskommuner eller å lage lensmannskontorer der ingen skulle tro at noen kunne bo. Lage flere fylkeskommuner. Ja, det er veldig gøy da. Nå lager vi 2 til, og så ansetter vi 1000 stykker til, liksom. Ja, du nevnte jo hjembygda mi i introen, og det er jo Sogndalen kommune som har disse kommunesammenslåingene, altså. Senterpartiet, ja, det er de som er så vrange, da. Ja, de er ikke vrange. Militante separatister. Ikke det helt, altså. Søgne-separatistene. Jo, men det er jo på en måte sånn komplett parodi. Altså, Senterpartiet har stemt mot samtlige reformer siden partiet ble født, og det er ikke tull engang. Altså, alt, de stemmer mot alt. Nei. Og hvis du ønsker at du skal ha det sånn som du hadde det før, det er på en måte det politiske styringssettet ditt, så går jo ikke dette bra. Jeg tror Norge som nasjon kommer til å klare seg veldig godt fortsatt, men jeg tror vi er avhengig av, altså det jeg opplevde som et problem med styringspartiene da, Høyre og Arbeiderpartiet nå, er at tidligere så gjennomførte de noen reformer av og til, så kunne man være enig eller uenig, Senterpartiet alltid uenig, om de var riktige eller ikke, men når de hadde gjort det, så sto de gjennom det. Hva er den forrige store reformen i Norge? Så vi bare, Reform 94, jeg vet ikke. Ja, ikke sant? Vi bare... Forsvarsreformen av 2000. Så vi ikke 20, har noe forsvar igjen? 24 år siden, som var en jævlig dårlig reform, blant annet. Ja, men det er manglende vilje til å på en måte stake ut en retning, stå for noe, satse på noe. Jeg ser knapt forskjell på disse politiske partiene. De administrerer, de leder ikke. I hvert fall så har vi noe. Ja, det er administrasjonspartiet. Ja, savner noe til noe som staker ut en retning, og så gjennomfører også da upopulære beslutninger. Det er på en måte demokratiets problem, da, at insentivet til politikere det er å bli gjenvalgt. Ja, og da må du kjøpe stemmer. Det er svak. Men jeg har faktisk løst sysselsettingsproblemet her. Det kom jeg på mens vi snakket nå. Jeg vil starte direktoratet for byråkratforvaltning. Der kan vi ansette 6-7 tusen som passer på. Jeg trodde du skulle satt på velcro baby-greiene. Det blir velcro baby og direktoratet for byråkratforvaltning. Da kan du ansette han balleklorin som... Herregud. Men du, vi må innom
skattemoral. Ting. Skattemoral, Stordalen, og så må vi innom Sørlandet, Balubana der. Jeg tror vi avslutter med Sørlandet, og så går vi rett i godsakene nå. Ja. Petter Stordalen, han har fått litt... Han er i en rettsak nå. Mm. Han har da kjøpt et selskap med 3 milliarder i egenkapital, og så kunne han da slakte det. Hvis du har puttet din egen kapital, ja, så kan du ta utbytte. Skattefritt. Ja. Så er det et fremførbart underskudd, og så videre. Det er noe i den leiren der. Så Petter Stordalen er jo veldig for å betale skatt, for at han slipper jo å gjøre det. Ja. Ordet er ditt. Ja, det blir en ny Facebook-post og litt mer skabernakkels igjen. Akkurat der så er jo... Man må skille litt mellom to ting. Det ene er selve saken, og den er jo interessant hvor ender, for det er jo riktig som dere sier. Altså, hvis du har... skutt inn, sånn som i dette tilfellet, så kjøpte Petter Stordalen et selskap hvor du har skutt inn 3 milliarder i aksjekapital, og så var det et fremførbart underskudd på 50 mil. Og det er jo klart det er interessant hvis du har andre virksomheter som går bra, for vi har høy skatteprosent i det landet her. Så han kjøpte det, påstod at han så en forretningsmulighet på noen rentearbitrasje på minimale summer, og så kom han til som en stor overraskelse at man også fikk disse 800 millionene som han har tatt ut da over 10 år til sitt ganske høy private forbruk. Og da betaler han da lavere skatteprosent på sine inntekter, altså på de 800 millionene, så betaler han lavere inntektsskatteprosent, eller prosent på inntekter, enn de lavtlønte ansatte som er på hans hoteller. Det er ganske drøyt. Ja, så kan vi si at da er det to spor man kan følge. Det ene er jo om dette regelverket er brutt, og som regjeringsadvokaten mener da at dette er en ren, åpenbar, en ren skattemotivert transaksjon, og det kan man ikke gjøre. Ja, tilpassning, ikke sant? Ja, jeg tenkte mest på det siste du sa, at altså, i forhold til sine ansatte, da, selv om beløpet selvfølgelig blir høyere for han, ja, han har betalt null. Altså, han betaler ikke skatt. Null. Han betaler ikke inntektsskatt på det. Nei. Så da er det nødt til å være lavere til alle. De som står i resepsjonen på Choice-hotellene betaler jo skatt. Da har vi sine inntekter, men Stordalen da ikke gjør det. Mm. Og så er det på en måte, ok, men greit nok da. Så er jo politikerne som er ansvarlig for hva slags regelverk man lever. Han har jo, altså Stordalen har jo brukt mye tid og krefter i retten på å prøve seg på den type litt lignende ting før, og tapt, kan man kanskje si, men... Men det som jeg hadde reagert til og skrev en liksom fresete innlegg på Facebook, det er at hvis man husker tilbake til hvordan han med stor patos har gått ut og snakket om hvor stor glede og stolthet han betaler skatten sin med, og hvor likt det er for store ord som solidaritet og samhold og sånn, at de som han sterkste ryggen, altså høres ut som han kom rett fra sosialistisk sommerleir. Ja, og hvor dumme de som flyttet til Schweiz var. Ja, det var juks, ikke sant? Ja. Og når du går, det blir litt det samme som miljøengasjementet hans, ikke sant? Så du er kjempeengasjert, og Greta Thunberg er helt rett, og så står privatjetten med å fyre på tomgang. Ja, det er sånn Norges rekord i rekreasjonell bruk av privatfly, mens det der betangaen med V12 står og sviver, ikke sant? Og det... Da til slutt så tenker jeg at det her er jo ganske kraftig hykleri, og så kan jeg litt finans, så det var egentlig det jeg skrev på Facebook, at her er det ikke helt samsvar mellom liv og lære, da, og så ble det plutselig et voldsomt kok, og så ringte alle mediene og ville ha dette som et eller annet, da, og da fikk de noen, liksom, Nettavisen og Dagblad ville ha quotes, mens Aftenposten, da ble det en seriøs kronikk, og jeg prøver å forklare at... Men jeg mener jo, for så vidt, altså, kanskje som Petter Stordalen, jeg tror jeg mener som de fleste også, at vi som har gode inntekter, og vi som på en måte har mer enn andre, må jo også bidra mer, både i kroner og prosent. Og ja, men det er jo en helt ærlig sak. Fundamental verdi i det norske samfunnet. Men hvis du også går ut og proklamerer at du er enig i det, og så gjør du noe helt annet, det er mitt problem. Så jeg har ikke uttalt meg om hvem som vinner saken. Jeg tror det er mange som føler interessert med på den, for det er vi fleste av oss. Altså, det er jo sånn, jeg betaler min skatt med glede, altså det gjør egentlig ikke jeg. Jeg synes jeg betaler for mye skatt, og jeg vil ha det generelle skattenivået ned. Jeg synes at selskapsskatten kan settes litt opp, altså prosentsatsen for vi betaler på overskudd, og så synes jeg det er viktig å betale skatt av inntekter som man har, og ikke av verdier som man sitter på, for det kan være fryktelig vanskelig hvis det går dårlig da. Ja. Så må du liksom ta utbytteskatt for. Ja. Men alt det er på en måte sånn fundamental rettferdighet, sånn bør det være, så det er man jo enig i. Men hvis man går ut med stort patos og proklamerer det, og så bruker du de råeste skatteadvokatene, de måtte utføre regelverket gang på gang for å ikke betale noe som helst selv, så er det et problem. Og på formuesskatt så diskriminerer det norske
skatteregelverket ganske grovt da, mellom, hvis vi skal ta, bruke noen mennesker som eksempel, så er det jo, jeg skjønner jo at Kjell Inge Røkke og Jon Fredriksen stikker, for de har jo børsnoterte bedrifter, og da får du 80% ikke sant, nå av markedsverdien. Markedsverdien, ja. Men hvis du har unotert selskaper, sånn som jeg har, som ikke betaler formuesskatt, for jeg har stort boliglån, stort hus og verdsettelse av bedriften. Jævlig fett bil og sånn. men da blir den, altså, så for Stordalen så betaler han en bitteliten brøkdel av sine verdier, mens Olav Thon, konkurrent delvis, må jo da betale en helt annen sats, sånn at når du legger på at han knappest betaler formuesskatt og ikke betaler inntektsskatt, og så står på Skavlan og holder tårer vårt intervjuer om vår... Hvor deilig det er å betale skatt, jeg tror han har til og med sagt. Det er deilig å betale skatt. Hvor flott person du er. Ja, så blir det på en måte for meg ganske stor avstand mellom liv og lære. Så det, er det hyklersk det, kanskje? Ja, jeg så brukte definitivt... Du brukte det, ordet hyklig. Jeg synes at det er hykleri av verste sort. Nei, for det er jo ingen som i hvert fall ikke... Altså, det er ingen som sier at det å skatteplanlegge er feil. Nei, det vil jo alle gjøre. Det må man gjøre. Det er jo ingen som har lyst til å betale for mye skatt. Altså i finansen så bistår vi jo med det. Det er jo masse folk som gjør masse feil, så de fyller renteinntekter i bedriften sin, og så de aksjer på privaten, så er det masse sur, ikke sant? For det er en del av den tjenesten som vi, som en sånn økonomisk bøtletjeneste, bidrar til, at okay, her må vi tenke gjennom sånn at vi ikke betaler mer skatt enn vi må. Altså åpenbart. Ja. Men det er jo en sånn skattedirektør, jeg venner meg som jobbet i skattevesenet, og sier at vi er jo ikke opptatt av å ta mest, vi skal ta riktig skatt, så de er ikke opptatt av å ta mest heller. De vil at du, så det er derfor du får igjen på skatten, for eksempel hvis du har betalt for mye. Så snille er de. Kjempesnille. Neida, jo, men så det er jo som du sier, planlegge er jo greit. Jeg hadde jo da, etter min avdøde mann, skal jeg betale noe utbytteskatt. Ja. Men det er jo ikke så lett når en person er død, for da var det ikke bare, og da fikk vi jo ikke noen skattemelding, så da var det liksom på telefon til Skatt Øst, og så måtte de sende papirutgaven av skattemeldingen i posten til meg, ikke til kontoret, men hjem til meg. Og nå vet jo alle at posten kommer sånn en gang hvert skuddår, det er jo ingen som bruker posten lenger. Så det tok jo, altså jeg satt jo og ventet, jeg hadde pengene, var klare, og jeg satt jo og ventet på denne her posten, altså tilbakemeldingen fra på den skatten jeg visste jeg skulle betale. Så kommer den, jeg bare ser på den og tar den to dager etterpå og betaler den. Og da, fire måneder etterpå, så får jeg også en regning på 30 000 på renter. Ja, for at de... Ja. Fordi brevet var kommet til meg for sent i forhold til, og det var ikke noe sånn koselig, hyggelig det som man det ser ikke jeg fikk i første omgang. Altså. Ja, ja. Eller 14 dager, så er det Brønnøysund. Altså, det er dødsbo, ikke sant? Ja, ja, ja. Og jeg er bare sånn, Jeg har bare sittet og ventet på et brev, jeg gutter, så ikke ta den tonen til meg, liksom. Ja, ja. Og så er det da, var det en uke eller noe sånt. Ja. Det er shit, ass. Det beregner seg renter, ja. Og du blir jo så forbannet, ikke sant? Ja, ja, ja. Og prøv å ringe da og si at det var fordi den kom for sent i posten. Når vi startet Finansko, så hadde vi en sånn, da skulle vi få konsesjon som verdipapirforetak, og det er jo en big ting. Og da måtte vi ha regnskaper som var revisorgodkjent, og da fikk vi det, og så sendte vi en søknad, og så oversatt Finanstilsynet fristen på behandling. Og så når de endelig tok frem den, så fikk vi beskjed om at vi måtte sende en ny revisorbekreftelse, for den vi hadde vært for gammel, så da måtte vi bruke penger på det. Så det en gang til, ja. Og de kan somle. Ja, altså, det kom så kostnad for oss, fordi de hadde oversittet sin egen frist. Men det er jo fullt av sånne historier. Jeg tror jeg hørte om en kar også som hadde fått måtte bevise at han var samboer med samboeren sin, fra skatteetaten. Hvordan gjør du det? Nei, da fikk han samboeren sin til å spørre skatteetaten om de kunne sende en bekreftelse på at hun bodde der hun bodde, så da sendte skatteetaten da brev til henne om at hun bodde der hun bodde, så tok han det brevet og sendte tilbake til skatteetaten. Det er ikke rart, det er mange som jobber i staten. Det er sikkert samme person som har sendt det brevet og tatt det, det er helt rått. Vi må ha direktoratet for byråkratforvaltning her. Altså, venner av meg som ville flytte fordi de hadde solgt huset sitt, men som da for så vidt hadde kjøpt noe nytt, men ikke som skulle gjøres noe med, så de måtte leie seg en bolig i mellomtiden. Melder da flytting fra dette huset de enda ikke hadde overdratt til nye eier, men det var to dager før eller noe i den stil. Ikke sant? Og så flytter de. Ja, for de har solgt huset. Ja. Huset er solgt. Ja. Og så får de går 2,5 sekunder, så kommer det sånn mail fra Skatt Øst om de hadde planer om å separeres. De ble spurt, har dere planer om å separere dere? Ja. Og hvor mange ganger i det kommende året har du tenkt å besøke din tidligere bolig? Altså dette var til han da, ektemannen. Ja,
Ja, merkelig. Hva slags spørsmål er det? Ja, fordi at de mistenker at du... De skal flytte til Schweiz eller noe? Ja, ja, altså, fordi at da, det er en eller annen alarm som går da, på måten de flytter på, eller... Ja, ja. Altså, juridisk... Ja, det er veldig kult. Har du planer om å separere deg? Mm. Hvor mange ganger har du tenkt å bo i huset du har solgt? Som min venninne sa... Skal jeg ringe... at du elsker en kone? Ja. Altså, min venninne sa, skal jeg ringe Skattøst og si at de har satt griller i hodet på min mann? Ja, ikke sant? Det er deres skyld. Ja. Å, tiden flyr. Ja, men det er ganske drøyt. Det er ganske drøyt. Og når det, apropos å betale sin skatt med glede... Ja. Og jeg betaler heller ikke mer skatt enn jeg må, bare så det er sagt. Men den skatten jeg betaler, betaler jeg ikke med veldig stor glede. Jeg er redd for når jeg ser hvordan pengene blir brukt, som du sier i vår statsforvaltning. Det er det som er problemet, at det sløses. Ja. Jeg hadde vært altså så... Altså, tenk på alt som kunne kneppes inn på og gjøres om og brukes av midler mye mer fornuftig. Også til verdiskaping, og som du sier, til... incitamenter til ting som vi kan leve etter det grønne skiftet, selv om jeg er sånn passinteressert i det grønne skiftet. Ja, det, nei, det tror jeg de fleste av oss har forståelse for at man må bidra, så det er et fellesskap, og jeg tror i hvert fall for min del så mener jeg politisk at det er bra at vi har et ganske stort fellesskap, at det er som grunnleggende at vi tar vare på... Ja, det skaper stabilitet. Ja, at vi tar vare, og så er jo egalitære samfunn, og samfunn med ganske små forskjeller er jo helt beviselig bedre enn der hvor det blir ekstreme forskjeller. Det er stabilt. Det er stabilt, det er bra. Men på en måte, det er jo forskjell på, det blir sånn hakk i plate når man snakker om rettferdighet og at man skal ta fra der og ta fra. Så man må skape den kaka, man må bake kaka, ikke sant? Man kan ikke leve av skatt. Alle vil spise kake, men ingen vil bake kake. Nei, og så går det også på retorikken, fordi at det er ikke sant, fattigdom og alt dette her. Altså, Norge er vel et av de land i verden med minst forskjell, ikke sant, mellom fattig og rik, og hvor de som faktisk er det lavest på samfunnsstigen, hvis du skal måle det i hvor mye penger du har til å leve for, så er det allikevel ingen som, ikke sant, det er ingen som dør av sult i Norge. Nei, eller av kolera. Så de som er lavest på stigen har såpass mange... får såpass mye god hjelp da, av det offentlige. Ja, vi har et samfunn som tar vare på hverandre. Da. Og, det er, og med helsehjelp, legehjelp og alt mulig, så er jo, ja, det er ikke så mye. Altså, for å si sånn, det er mye som er bra i Norge også. Jeg har bodd på Rikshospitalet i 14 dager nå. Liksom. Jeg er imponert. Det jeg er mest imponert over er at de har bygd et nytt sykehus, og arkitekten ikke har klart å... Altså, ja, det kan vi ta en annen podcast om, for at det skjer det, hvordan de bruker pengene våre. Men tenker du på hvor fint det er på Riksen? Nei, heller at du bygger et nytt hospital som ikke fungerer, og de ansatte bare rister på hodet, ikke sant? Men bare jobber og gjør det beste ut av det. Altså, du må jo ta med de som jobber der på hvordan ville du at nyfødtintensiven skal se ut hvis du skal jobbe der, ikke sant? I stedet for å bare tegne et firkantet rom, altså bare håpe på at det går bra. Så jobber det ufattelig med flinke folk i norsk helsevesen. Yes. De står jo på for oss. Altså, jeg blir også veldig imponert over akkurat det der. Altså, det er veldig, veldig mye bra. Det er ikke noe problem med dem. Nei, absolutt ikke. Det er imponerende at de orker med de rammebetingelsene de jobber under, både når det gjelder en god del, altså Rikshospitalet er jo nytt, eller fint, hvis du skal si det sånn, men når du ser en del av fasilitetene som er rundt omkring, altså stedvis på Ullevål og sånn, helt jævlig, Radiumhospitalet ser jo ikke ut, at de orker. Og jeg har også hatt en kreftsyk mann og vært veldig, veldig, veldig fornøyd med de som jobber i det norske helsevesenet. Det er bare kudos til samtlige. At de gidder liksom. At de gidder. Ja. Så det er jo, men du, vi må over til Sørlandet. Altså, du er jo fra Norges Riviera. Fra, altså, når Monica ligger, ikke sant, for at jeg hadde kjøpt hytte i Søgne, så fikk jeg kondolansebrev med visne blomster fra Monica. Neida. Men jeg må jo snakke, jeg må fremsnakke Sørlandet, da. Snakke opp verdien av hytta di, den kapitalistiske svinet. Så det er for solgt når du kjøpte nærmest. Neida. Men det er ingen finere sted i verden når det er fint vær enn Sørlandskjærgård enn på Sørlandet. Altså, nå har jeg også der, reist mye, altså vært på mange av de kuleste stedene i verden. Men for meg så er Sørlandet... det absolutt fineste stedet i verden du kan være på en sommerdag. Jeg vil ikke bytte deg mot Monaco, Miami, eller kan være Copacabana hvor du vil. Det gjelder du, hele norsk kysten, egentlig. Ja, hvis du skal være her. Nei, Sørlandet, særstilling. Men du, er du mye der nede på, er du...
Besøker du Sørlandet, eller har du liksom... Ja, jeg gjør det. Ikke så mye som jeg skulle og sånn, men jeg må ha... Det er jo litt sånn... det er ikke så veldig lenge siden jeg giftet meg og ble sammen med min kone, men vi da måtte jo ha en liten diskusjon på det, for hennes familie har jo da sted rett ved Marbella, som vi har det fantastisk fint. Der bodde også min bestfar, så lenge han døde, eller farfar, til han døde. Så vi har sterkt tilknytning der, men vi, så nå er kompromisset blitt at vi tilbringer i hvert fall 2 uker i Spanien, i hvert fall 1 uke på Sørlandet. Da. Men, men det er jo mange steder man vil være. Jeg er sterk for kjempe for, og så må jeg ned på Sommerbris, som er da den nye store festivalen på Sørlandet. Det er, til, det er den gøyeste festen i året for min del. Da. Ja. Der, den hvor må er, jeg på. Hvor er det den er den i? Ja, den er der Kvartfestivalen var før, altså i Bennesbukta. Ja, i bukta, ja. Men så lager de sånne skalder for, så er det fersk skalder fra fiskesalg, som er fantastisk i Kristiansand, de som har fiskebrygger, og så er det da Heine Strømmen som startet Palmesus, som har startet opp det der, så det er den litt mer sånn old school festival. Ja, så er det for de som på vår alder da, ikke sant? Ja, ja, ja. De som har gått videre. Ja, så det er et stort VIP-telt hvor du har da på sikker hvite duker, men du har egen servitør og ikke noe kø og mas på for å komme på do, og så er det skalder og rosévin, og det er ja, fantastisk. Jeg synes som en festival i vår ånd. Jeg skal invitere deg ned til, til Rivieraen. Jeg har jo vært der før, jeg er ute på sløserikommisjonen og litt av hvert. Stemmer det, for det er dette det er derfor vi vil inn på Sørlandet. Vet du, fordi på Kristiansand er jo en sann idyll. Helt frem til. Hvis du får en Kristiansand som fiende, så får du ikke vite det. Det er så, litt sånn. Nei, det du blir bare myrdet i en mørk bakgate. Liksom. Ja, det var jo et vanvittig arena. Vi skal inn på etter Sørlandsnyhetene. Ja, og siloer og kunst. Det billigste opplasset. Det er helt, altså, de aller verste drapsakene. Altså, barna er alltid som de grusomste i Sørlandsidyllen, hvor folk har det så greit og det går så trett, så er det liksom de grusomste ting skjer der da. Og hvis du skal snakke om presseetikk, altså folk, hvordan folk oppfører seg, så var jo det før valget for en del år siden, så startet man opp når liksom Facebook kom og sånn, så startet en milliardær, også byoriginal der nede, startet opp en nettside og begynte å bare legge ut helt... Sørlandsnyhetene. Ja, som ikke da gir skinn av å være en medieaktør. Mm. Og så legger de ut da altså villeste beskyldninger om korrupsjon og... ordføreren observert på horehus, eller sånn, liksom sånn helt vilde ting. Altså, ja, ja. Helt sinnssyke ting. Vi sa ikke at han var der, vi sa bare at han var observert. Ja, altså blank løgn da, så igjen, og det gikk utover da, jeg valgte å engasjere meg, for det gikk utover en av disse, eller flere etter hvert, som var mine venner, både Mette Gunnes fra Arbeiderpartiet fikk et helt hinsides kjør mot seg. Det samme gjorde Steinar Olsen, som er verdens fineste fyr, og som startet Stormberg, og har ansatt masse ekskriminelle og fått positiv oppmerksomhet, og det tålte de ikke da. Så da gikk det først og fremst mot Høyre og Arbeiderpartiet, men... Hvorfor tåler ikke? Hva var konflikten? Hva var det ikke? Ja, for vi skjønner ikke konflikten. Nei, det går ikke an å forstå. Jeg tror det underliggende var at Steinar har jo støttet Krisesenter for kvinner. Han har sponset Skeive Sørlandsdager, og er jo en fyr som stikker nakken litt frem, litt sånn som kanskje oss tre, og mener litt ting. Og da skal det jo tas, da. Og så er det en del sånn brun konservatisme, og religion står sterkt da, der nede, så da blir det... Two worlds collide da, og så brukes det da virkemidler som på en måte er helt uhørt å bruke for de fleste av oss. Og man da, altså hvis du skal ta det, så for Steinar sin del så var det som reportasje om at han hadde syltende penger i Kina, og altså sånn, og igjen det blir sånn Fredrik Resvik-aktig. Kina? Ja, eller nei, og i utlandet, og altså... Ja. Er det en god jente? Masse ljug da, ikke sant? Som selvfølgelig er ganske hipt å få mot deg også, for at det går jo på, altså, de fleste som driver en legitim og ordentlig virksomhet har jo lyst til å gjøre det ordentlig, og han er jo knuntak, og det gjelder jo også disse politikerne stakker fra både Høyre og Arbeiderpartiet, som får beskjed om at de er korrupte, og havnesjefen hadde ordnet leilighet til kona, og det var noe, Nikolai Tangen fikk jo så det holdt da også på dette her sånn om, han skal visst nok ha startet en kunstsilium for å smugle og hva det var, champagne via russiske oligarker, altså det var på det helt rått. Sånn helt komplett hinsides beskyldninger, men såpass bra at folk trodde på det, og da begynte å stemme. For det skjedde jo et eller annet med valget der også, gjorde ikke det? Jo, fortsatt. Var han videre klipp involvert? Ja. Nei, han var ikke rett veldig direkte i disse sømmene, men han profiterte jo på det da. For det man fikk jo, så var det sånn lokalvariant av Breitbart News, da, hvor man altså bare mister det helt fullstendig, og så kjører på, så endte det med at da var det vel demokraterne som fikk sånn 13% eller noe sånt i lokalvalget, og så sprakk jo det opp med en gang, for de var jo helt ut av stand til å kunne drive noe til politikk. Men så har de jo holdt på, og holdt på, og holdt på, da. Nå er det jo avslørt. Men
det viser jo på en måte hvordan sosiale medier kan forsterke emosjoner i folk da. Sånn at hvis du går ut med noe som er sjokkerende, så er det ikke alle som klarer å skille mellom altså, både på den ene siden redaktørstyrte medier, eller noen som på en måte også ønsker da, kan tippe hvordan det stod til med samtidig møtegåelse og ja, det var det kanskje ikke så mye av. Det var det kanskje ikke så mye av. Det sletter jo alle kritiske kommentarer og blir utstengt fra å forsvare deg selv, og så får du liksom daglig mata i fleisen da, nyhetssaker med bilder som de har stjelt, om at du er en korrupt jævel. Og det er klart, det går jo på helsa løst til slutt da, for folk. Så dette engasjerte deg, for jeg virker som på meg at du er en sånn som går inn, du er 2 meter høy, ja. Og så er du litt sånn, når du ser, er du Batman liksom? Eller liksom det er jo gøy, for at det ble jo et Batman-greie. Det var jo en lokal kunstner som lagde sånne kunstverk som på en måte bryter kunst og tar litt igjen da, hvor han fremstilte en del av dette her, hvor jeg også ble fremstilt som Batman. Yes. Men nei, jeg synes hvis man skal ta igjen, så synes jeg det er viktig å ta igjen oppover. Altså, man slår oppover, ikke nedover, så er jo 2 meter høy, så er det vanskelig sånn fysisk. Men jeg synes at skal man måtte stå opp for noe som man tror på, så er det litt viktig at du ikke går løs på noen som ligger nede da. Men i disse tilfellene så er det jo, altså, på Sørlandsnyttet ble finansiert opp av en lokal milliardær som stod bak det og ikke ville snakke sant om sin egen rolle eller sånn. Og Petter Stordalen er jo åpenbart Norges 10. rikeste mann, som det var ikke meningen min egentlig å gå ut mot han i noen medier, men når de ringer så svarer jo jeg. Ja, han tåler det. Ja, det får jeg tro. Og det er jo ikke noe, det er jo ikke noe nytt, i hvert fall ikke for oss som ja, kanskje er i bransjen eller ikke sant, så rundt altså, det er jo, de aller fleste er bare sånn, ja, sier han. Ja, det, det er jo de reaksjoner jeg har fått bak til Petter Stordalen også, det er bare endelig noen som tørte å si fra her, liksom. Og når det gjelder TV2 så var det også sånn, ja, etter hvert så fremstod vel kanskje Fredrik Reslekvist stakkarslig, men det er jo i utgangspunktet så er det jo en liten enkel person som får hele TV2s mediemakt i trynet og beskjed om at nå går vi på arbeidsgiveren din og bredder det slaget ditt, nå skal vi ta deg. Og det er jo drøyt. Det er klart det er drøyt, ja. Så det er et viktig prinsipp, skal du ta noen fighter så gå løs på noen som er større enn deg, ikke mindre enn deg. Men du vet, når det gjelder Batman, så kan du si at jeg kan ikke svare på det spørsmålet, men ingen har sett Batman og meg i samme rom. Ja, det er ikke noe bra, den er bra, den er bra. Er det ikke noe sånt? Nei, det er noe sånt, ja. Vi må, timene, altså dette gikk fort, altså, dette var jo veldig bra. Er det noe, hadde godt sagt, det hadde vært dårlig. Nei, ja, det hadde vært, nei, det hadde kanskje vært interessant. Nei, jeg vet ikke, jeg bare tuller. Minutt for minutt. Sakte podd. Men er det noe annet du... Sakte podd. Langsomt podd. Jeg kjenner en som mener at hvis vi alle hadde snakket bare sånn i samme stemmeleie hele tiden uten å heve eller senke stemmen, så ville det aldri blitt krig i verden. Sånn som Kjerkol. Hun snakker jo sånn, ja. Det er derfor hun sitter ennå, holdt av seg. Det er derfor hun juksa så fælt. Ja, juksa så fælt, ja. Nei, men tusen takk for at du kom innom oss. Ja, takk for at vi kom med. Dette var gøy. Ja. Ja, du er også velkommen tilbake, og så må vi si til alle, Finansko, denne sendingen er sponset av Finansko. Har du penger liggende i en skuff, eller, så vil vi gjerne ha det. Så send det til Finansko, så yngler de, så kan du flytte til Schweiz senere.